de som kjenner Stefan Strandberg vet at det kan gå en kul og varmt av og til. Det er bare for at jeg har et brennende ønske om å få det til med den klubben her. Alle vet at jeg elsker Vålerenga. Ja, hadde jeg ikke brydd meg, hadde jeg ikke sagt noe, da tror jeg heller folk skulle vært nervøs. Det er bare at jeg har et sterkt ønske om at vi skal få det til. Så jeg er helt lik som alle som sitter på Østblokka der. Det bikker over for de av og til, men det er bare for at det er en følelse involvert, og det er en klubb som betyr mye for meg. Og at vi skal komme opp der klubben hører hjemme, så det er ikke farligere enn det. Jeg tror og håper at alle i klubben her som kjenner meg og som opplever meg daglig, vet at jeg ønsker alle sitt beste og prøver å bidra så mye jeg kan. Så som sagt, så er jo Stefan Strandberg på godt og vondt. Da bikker det over av og til, og da kan det komme noen ting som ikke alltid er like smart eller gjennomtenkt, men det er ikke noe vondt ment, men det er bare at ønske om å bidra, ønske om å få det til.